Du har sittet alene på Stortinget for Høyre i Buskerud. Denne gangen tror jeg ikke det kommer til å gå sånn. Hva tenker du? Nei, vi får forhåpentligvis nå inn tre stykker. Vi ligger jo litt mellom 24% og 27% på ulike prognoser, men uansett så er det et fabelaktig valg for Høyre, som ble dømt nord og ned for 4 år siden. Låg med på 10%, og Dagens Næringsliv hadde en lang artikkelserie der de lurte på hva skjer når Høyre blir lagt ned, liksom. Så dette er et comeback av dimensjoner, og vi skal danne ny regjering. Dere har aldri vært flere enn to på Stortinget fra Buskerud siden valgordningen ble lagt om i 1953. Hva tenker du om Buskerud-benken? Ja, det blir en blåere benk, og det blir en kompetent benk. Vi får inn Anders Werp, som jo har sittet, og vi får inn Kristin Ørmen Johnsen. Begge er svært dyktige og kan fylle sentrale roller i den nye kabalen som skal legges nå. Så ligger det og vaker et lite fjerdemandat her. Har du troa på det? Vi har trua så lenge det telles, og det er litt avhengig av hvordan de ulike partiers oppslutning blir. Det er mye matematikk inni det, så jeg vil ikke ta det for gitt. Men uansett så har vi en svært dyktig ungdomskandidat, som jo er generalsekretær i Unge Høyre, Kristoffer Wand. Han kan uansett komme til å kle store roller i partiet fremover. Og så så jeg altså Tove Paule og Helene Justad, henholdsvis varaordfører i Drammen og ordfører Lier, stupe om halsen på hverandre. Det er litt sånn uhøyreaktig. Jo da, men det er to spreke damer, det, bokstavelig talt. Og de vet jo at de har levert varene her i Drammensregionen. Nå leverer Høyre varene sentralt, og da kan vi også få fart på en del viktige ting i denne regionen. Hvordan tror du natta blir? Den blir storartet.